Isen er aldri sikker. Det er vi som skal være sikre, og det er jo akkurat som i fjellet og på sjøen og i trafikken, for så vidt. Oddvin Lund heter jeg. Jeg har holdt på med turskøyting siden 1993. Vi er nødt til å ha en del utstyr for å være sikre. Her er det et komplett skift med klær, matpakke, gjerne to termoser med varmt drikke, knebeskyttere, beskytter meg mot skarp is hvis jeg ramler. Hjelmen prøver jeg alltid å huske å ta med meg. En gang eller to i livet så ramler man noe skikkelig og slår hodet i isen. Jeg spenner på meg sekken ved at jeg bruker en såkalt skrittreim. Jeg har en sånn dobbelt skrittreim. Det er en løkke som henger her. Den bare tar jeg under sånn. Poenget med å ha den skrittreima da, det er jo det at sekken skal holdes på plass, for den vil begynne å flyte opp. Hvis jeg havner i vannet, så vil jo sekken gi meg oppdrift, og den flyter opp. Hvis ikke jeg har skrittreim, så vil den sekken komme opp i nakken på meg, og kanskje til og med presse meg ned. Så det er ikke bra. Her er skøytene mine da. De er snart 30 år gamle. Dette er jo turskøyter. Stødige, lavt tyngdepunkt. Det er de beste skøytene å gå med på lange ture. Å gå med hockeyskøyter eller bandyskøyter, da blir man opp for sliten. Det er greit å ta utgangspunkt i de skoene man trives best i. De skal sitte godt på. De kan gjerne være litt stive. Dette er fjellskisko. Ganske solide, varme, greie å gå i terrenget med. Nei, det er det viktigste sikkerhetsutstyret. Det er de her. De bruker jeg alltid. Dette er isstaver. Hvis vi er på tynn is, så går vi lett gjennom med de her på ett slag. Her ser jeg det er i hvert fall 10 cm, kanskje det er 20, det vet jeg ikke, og det bryr jeg meg ikke så mye om. Det er mer enn nok, og jeg har slått så mange slag. Jeg ser det får sånne roser utover nedover isen, som viser at isen er tjukk og solid. På marginal is så må vi slå hølet i isen, eller prøve å slå hølet i isen hele tiden. Det kan være med noen få meters mellomrom, og det kan vi gjøre når vi går i fart, og da går vi lav fart. Jeg har med pigger da. Dette er pigger som folk gjerne har rundt halsen. Jeg liker å ha de på sekken, for da glemmer vi ikke hjemme. Hvis jeg havner i vann og skal komme meg opp, så er det veldig fordel å bruke pigger. Av og til kan det bli helt umulig å komme seg opp uten sånne pigger, hvis isen er glatt. Og da tar jeg tak og tar ut de, sånn. Og den andre, sånn. Da tar jeg tak i isen, gjerne litt sånn tett inntil kroppen, og løfter meg opp. Så har vi fløyte, en skarp fløyte. Det er en dommerfløyte, tror jeg. Hvis dere blåser for hardt, da får vi vel politi, omtrent. Og så har jeg noe viktig her, og det er den lina. Det er en kasteline, festet til sekken. Den ligger oppe i en snudd brusflaske nå. Hvis jeg havner i vannet, så er det en veldig fordel hvis jeg får kastet lina mi til de som er på isen. Det kan være lettere for meg å få lina, skal vi si, treffe dem, enn for dem å treffe meg. Det må være lett å komme til den lina, så lett som mulig. Og da har jeg lagd noen ekstra greier her. Der. Så tar jeg en der. Og drar frem lina. Så jeg satt på en klump. Når jeg gjør sånn, kommer lina ut. Det er en sperre her som holder lina på plass når borrelåsen er låst. Og da tar jeg den og kaster. Alt dette her, det er jo ting vi vanligvis ikke bruker. Det er jo isstavene som vi leser isen og forebygger uheld med. Ja, da er jeg klar. Og alltid når vi kommer til noen endringer i isen, så bruker vi isstavene og sjekker. Er det tynnere på andre siden av kanten her? Dette her er jo en tilfreds sagt at vann kommer opp fra sprekker og siger utover. På begge sider av sprekken. Det er en veldig tydelig markert sprekk med snø i. Det er ikke noe skummelt med det, men det blir ujevnt, så man kan jo snuble i det hvis man ikke passer for litt. Her sprekker i isen. Det blir sånn som en slags, det ser ut som gardiner i isen. Den begynner å sprekke når den har vokst til 5, 6, 7 cm. Da begynner isen å sprekke opp. Så det er et godt tegn at det er sprekker i isen, sånn som vi ser her. Det er noe annet enn å gå på land på stier. Du får liksom et nytt perspektiv på ting. Vi blir jo helt temmelig sånn euforiske. Vi gjør det, altså. Det er liksom optimale for oss. Optimale friluftslivsopplevelsen for oss som gjør det her.
gidder å holde på mer. Nå begynner jeg det. Der kommer jeg gjennom. Her kommer vannet opp. Ja, det er ikke langt fra 20. 17-18 eller et eller annet sånt. Kan vi ta matpakka her? Matpakka er jo brunost og oppgjørnhetssmør. Nei, det vi lærer folk er jo at trygghet, det ligger i folk selv. Folk må ta ansvar for egen sikkerhet. Is er natur. Hverken farlig eller ufarlig. Det er natur. Akkurat som fjellet. Det er vi som skal være trygge. Og da handler det om kjennskap, redskap og selskap.